Svigermannen min kalte meg en opportunist og ba meg forlate sønnen hennes. Jeg smilte og viste frem investeringsporteføljen på $9,3 millioner som jeg hadde bygget opp før jeg en gang møtte ham. Har du noen gang blitt dømt på en grusom måte uten at noen visste din sanne historie? Det var akkurat det jeg opplevde da jeg møtte Amalie, moren til kjæresten min, Elias. Jeg, Caroline, var 32 år gammel og befant meg i et av de mest stabile øyeblikkene i livet mitt. Etter år med arbeid i finansmarkedet og disiplinert investering, hadde jeg bygget en solid, diversifisert og millionrik portefølje. Men dette var noe jeg holdt hemmelig, fordi jeg ikke trodde at min verdi som person kunne måles med størrelsen på bankkontoen min. Men Amalie kjente meg ikke. For henne var jeg bare kvinnen som var ute etter sønnens penger. Elias hadde alltid hatt en god karriere som ingeniør og kom fra en respektert familie, men ingenting sammenlignet med hva jeg hadde akkumulert i investeringer. Likevel, i hennes øyne, var jeg bare en opportunist. Alt startet på en søndagsmiddag hjemme hos henne. Bordet var dekket perfekt, hvitt porselen, krystallglass og tente lys, og skapte en nesten skremmende atmosfære. Jeg hadde allerede merket motstanden hennes ved tidligere møter, men den dagen holdt ikke Amalie seg tilbake. Mens hun serverte vinen, så hun direkte på meg og sa rett ut: «Caroline, jeg kommer ikke til å late som. Jeg tror du er sammen med Elias av interesse. Kvinner som deg vil bare ha sikkerhet og status. Hvis det ikke er slik, bevis det for meg.» Ordene kuttet som kniver. Elias prøvde å gripe inn, men hun løftet hånden og fortsatte. «Hvis du virkelig liker sønnen min, burde du la ham gå. Han fortjener noen som står ved hans side av hjertet, ikke fordi han kan tilbe.» Stillheten tok over bordet. Jeg smilte. Ikke av ironi, men fordi jeg visste at dette var den perfekte muligheten til å vise hvem jeg virkelig var. Tror du kan forestille deg hva jeg gjorde i det øyeblikket? Hold fast, for denne historien vil vise deg hvordan sannheten noen ganger er mer kraftfull enn enhver dom. Etter de ordene trakk jeg pusten dypt. Jeg ville ikke eksplodere eller gi grunn til fordømmen hun hadde om meg. Men jeg kunne heller ikke tillate at hun fortsatte å se på meg som en inntrenger. Elias klemte hånden min under bordet og prøvde å gi meg støtte. Han hadde alltid trodd på meg, alltid stolt på at min kjærlighet til ham var ekte. Men jeg kunne se frustrasjonen i øynene hans, smerten av å måtte velge mellom meg og moren sin. Jeg kunne bare ha reist meg og gått. Jeg kunne ha ignorert det og latt tiden vise Amalie at hun tok feil. Men i det øyeblikket innså jeg at jeg måtte snakke. Ikke bare for meg selv, men for alle de gangene kvinner ble dømt for ikke å passe inn i andres forventninger. «Amalie», begynte jeg med en fast stemme. «Jeg forstår bekymringene dine. Jeg forstår at enhver mor vil beskytte sønnen sin. Men du dømmer meg uten å kjenne meg. Og med all respekt, det er ikke rettferdig hverken for ham eller for meg.» Hun stirret på meg, fortsatt med det strenge blikket. Elias prøvde å gripe inn igjen, men jeg fortsatte. Jeg har aldri trengt noen mann for å forsørge meg. Hvis jeg i dag står ved Elias' side, er det fordi jeg valgte å være her. Ikke av nødvendighet, men av kjærlighet. Ordene kom ut med en ro som til og med overrasket meg. Men inni meg visste jeg at jeg måtte gjøre mer. Amalie var ikke en kvinne som ble overbevist med taler, hun trengte bevis. Og jeg var klar til å gi henne noe hun aldri ville glemme. Middagen fortsatte i stillhet i noen minutter. Amalie så ut til å tro at hun hadde vunnet diskusjonen, som om hun hadde satt opportunisten mot veggen. Da bestemte jeg meg for å handle. Jeg tok vesken min, åpnet den og tok ut en liten lærmappe jeg alltid hadde med meg. Inni den var kopier av rapportene jeg organiserte regelmessig, kontoutskrifter, sertifikater for eiendomsfond, aksjer og eierandeler i selskaper. Jeg la dem på bordet og skjøv dem mot henne.
Amalie, før jeg en gang møtte sønnen din, hadde jeg dette. Hun tok papirene med forakt, men uttrykket hennes begynte å endre seg mens hun leste. Først et snev av overraskelse. Så vantro. Til slutt åpnet øynene hennes seg vidt. Dette ekte, hvisket hun, nesten uten stemme. Jeg nikket. Mer enn $9 millioner bygger med disiplin, arbeid og visjon. Jeg investerte i eiendom, fornybar energi og teknologiselskaper som i dag blant de største i Europa. Jeg trengte ingen for å komme hit. Elias' ansikt lyste opp. Han visste allerede at jeg var uavhengig, men hadde ingen anelse om omfanget av formuen min. Amalie, derimot, lot papirene falle på bordet, helt lamme. Jeg ikke sammen med Elias for det han har, avsluttet jeg, og så henne i øynene. Jeg sammen med ham fordi jeg elsker ham. Fordi jeg valgte å elske en ekte mann, ikke en bankkonto. Stillheten som fulgte var annerledes. Det var ikke lenger dom, men sjokk. Amalie sto stille i noen sekunder, som om verden hadde snudd seg opp ned. Hun prøvde å snakke, men ordene stoppet. For første gang syntes holdningen hennes å vakle. Elias, som benyttet seg av åpningen, sa bestemt. Mamma, nå forstår du hvorfor jeg valgte Caroline? Hun ikke sammen med meg av bekvemmelighet. Hun med meg fordi hun elsker meg. Og det nok. Blikket hennes endret seg. Det var fortsatt motstand, men nå blandet med respekt. Den middagen, som hadde alt for å bli en katastrofe, begynte å bli et vendepunkt. Amalie innrømmet til slutt. Jeg dømte deg uten å kjenne deg, Caroline. Og det var galt. Jeg smilte og svarte. Amalie, jeg ikke din fiende. Jeg vil være en del av familien din. Jeg vil bidra, ikke splitte. Den kvelden på vei hjem, sa Elias rørt. Du var fantastisk. Jeg har aldri vært så stolt av deg. Og jeg lærte at det ofte ikke råping som overbeviser, men den stille fastheten i sannheten.